Johnny. Ja, dette er jo på en måte et prosjekt jeg har jobbet med en stund nå, som heter Once Upon a Time. Det blir min første solutstilling. Jeg håper jo at denne solutstillingen på en måte legger en liten pekepinn på hvor jeg skal og hva jeg har lyst til å gjøre. Det består jo både av store skulpturer og utendørsinstallasjoner. Verk som alle på en måte kan også ha på veggen. Jeg åpner opp min verden for verden. Qui revient foutre la merde? C'est toujours le même. T'as reconnu l'équipe? T'as senti l'équipe? Y'a des chevaux plus que dans ton lambeau. T'es fait rafaler dans le dos. Trop long pour que tu nous rattrapes. T'es né dans les choux, je suis né dans la braque. La liberté mon frère c'est savoureux. Non. This is how you make fine art. Let's go. Hold on that. Just start my milkshake bro, so I don't want to do. I don't want to stick to popping school. I'm not bad at all. Dette er jo skulpturen egentlig i bransje, så de har laget i bransje. Alle disse fisene her kommer, den kommer. Stadig her skulpturen er helt syk, ass. Jeg hørte meg at Johnny har skrevet i chatten, what the fuck is going on?